Rusmisbruk kan bekjempes hvis vi vil, det heter en bok som kommet ut i denne uken. I kveldens fredagsforum har vi snudd litt på titlen Rusmisbruk kan bekjempes, men vil vi det? Ja, og her altså boken Rusproblemer kan bekjempes hvis vi vil. Og den gitt ut av noen nymoralister, noen forskere og en politimann. Hovedtanken i boken at man ikke kan behandle seg bort fra rusproblemene. De fleste synes også å være enige om at alkoholisme og narkomani ikke kan kalles en sykdom. Felles for alle forfatterne også at de ser på rus som et problem, og at vi kan bekjempe dette problemet hvis vi vil. Folk som snakker om det vanskelige samfunnet, atombomben, krigen og all annen elendighet, har ofte rettferdiggjort bruken av rusmidler, mener noen av forfatterne. Stoff ble det samme som protest og opprør. En av forfatterne advarer også sterkt mot å overlate kampen mot rusmidler til psykiatere, kriminologer, sosiologer og marxister. En folkebevegelse mot rusmidler og et samfunn uten rusproblemer, det er målet. Men en rekke mennesker ser ganske mørkt på tanken om et rusfritt samfunn. De ruser seg med glede og vil gjerne velge rusmiddel selv. Du står for at rus er bra. Ja. Jeg syns at det er ålreit å ruse seg. Det er noe mennesker har gjort siden det har vært menneske, så lenge det har vært mennesker. Jeg tror det er et aspekt ved kulturen at folk bruker rusmidler. Og blant annet så kan man si at mangfoldet i kulturen har sammenheng med at folk eksperimenterer med forskjellige rusmidler. Nå har jo menneskene i våre samfunn stort sett brukt alkohol. Det finnes andre samfunn som bruker helt andre rusmidler. Og vi har alltid hatt det, og det har alltid vært et positivt element i utviklingen av kulturer. Og jeg tror at når Norge er et nok så kulturfattig samfunn, så mener jeg det har sammenheng med at vi har aldri tålt rusmidler i dette landet, vi har alltid mobbet rusmiddelbruk. Så ditt ønskesamfunn, det er ikke noe rusfritt samfunn det, altså? Nei, det ville bli et usedvanlig blodfattig samfunn. Noen folk påstår at de drømmer om et samfunn hvor folk skal slippe å bruke rusmidler. Jeg drømmer om et samfunn hvor folk har et avslappet forhold til rusmidler. Og kan bruke det fritt. Men skadene er store og dødelige for mange. Det høres ut som du har et uproblematisk forhold til det. Det har jeg jo selvfølgelig ikke. Det er folk som overdriver rusmiddelbruk som folk overdriver alt mulig annet. Nå spiser folk seg ihjel, de jogger seg ihjel, de drikker seg ihjel, de doper seg ihjel, og de slanker seg ihjel. Og når man angriper ungdom som ruser seg, så angriper man det at de ruser seg, men man angriper ikke overdreven spising eller slanking på samme måten, fordi folk overdriver det også. Jeg skulle ønske vi kunne komme fram til en holdning til rus som ligner på den Ingrid Espelid har til mat i TV. Og hun sier at det er gøy å spise sunt. Og hun har et vennlig og menneskevennlig forhold til det at det er ikke bra å spise usunt. Og hun fremhever det positive ved sunn mat og ålreit mat og god mat. Om vi kunne få den holdningen til rusmidler, så ville ganske mange av rusproblemene forsvinne. Fordi svært mange av de rusproblemene har sammenheng med at de folkene som ruser seg for mye blir mobba for det, og støtt ut av samfunnet, og stigmatisert og forhatt. Så jeg mener at det går an, det er ikke noen tradisjon for det i Norge, men det går an å få et positivt menneskevennlig forhold til at man ruser seg. Er det slik at du vil forsvare et hvert narkotisk rusmiddel? Nei, selvfølgelig ikke. Folk bruker rusmidler fordi de ønsker å eksperimentere med hodet sitt. Og det er veldig stor forskjell mellom rusmidlene. I Norge har politikerne valgt
lett å underslå forskjellen mellom harde og myke stoffer av de ulovlige stoffene i dag, altså forskjellige narkotiske stoffer og cannabis, for å holde ungdommen unna. Hvilken virkning kan det få på lengre sikt? I løpet av en 10-20 år så er det en grusom bumerang for den politikken som har blitt ført. Ja, helsedirektør Torbjørn Mork, her var det i hvert fall en tidligere redaktør av Gatavisa som ikke ville ha noe rusfritt samfunn. Hvordan er det med deg? Vil du ha et rusfritt samfunn? Jeg tror heldigvis at de fleste mennesker i vårt land gjerne vil ha et rusfritt samfunn. Det har vært strid om er metodene til å komme frem til det, og hvor realistisk det er å komme frem til det. Men målet må være helt klart. Også fritt for alkohol? Ja. Ja, Per Nyhus, hva har du å si til dette? Jeg mener at vi i alle fall må sette farten opp og komme nærmere et rusfritt samfunn enn vi er i dag. Og det er derfor vi har gitt ut denne boka. Vi mener at dette problemet må angripes mye mer direkte, stoffene selv, i motsetning til fysifilia morgenstjerne, og holdningene til dem. Ved siden av at vi selvfølgelig gjør hva vi kan for å bedre folks oppvekstvilkår, forhold i samfunnet og så videre. Thomas Mathisen, bør det være plass for rusbrukere i et samfunn? Ja, jeg mener det. Jeg streber ikke efter et rusfritt samfunn. Dels fordi jeg mener at rus har positive sider. Og dels fordi jeg mener at de midler som vi i tilfelle måtte ta i bruk for å få et rusfritt samfunn ville være en slik art at de ville gå langt over de grenser som jeg mener ville være anstendige og riktige. Overlege Hans Olav Fekjær, hvordan ser du på dette rusfritt samfunn? Jeg har først lyst på å si, og med min hese stemme i dag, at denne boka du refererer til er ikke noe gruppearbeid. Det er en artikkelsamling som jeg har gått ut fra, som jeg har skrevet i den, og man skal ikke der gjøre folk ansvarlige for hva andre måtte mene. Er det slik å forstå, Fekjær, at du ikke trives noe særlig godt i et selskap med nymoralister og politifolk? Jeg synes det står mye fornuftig, og en del jeg er uenig i den boka. Mm. Men så til spørsmålet da, om du vil ha et rusfritt samfunn? Det er vel ingen aktuell problemstilling. Det jeg har lyst på å understreke er at mens vi har hatt en tendens til å snakke om alkoholen som noe som alltid er der på samme måte, så viser det seg, hvis vi begynner å se oss tilbake, at forbruk og skader har variert enormt. Og at det først og fremst har variert i takt med, ikke er hvordan folk har hatt det. Snarere har det vært slik at i oppgangstider stiger problemene. Men at folks holdning til bruken i sin alminnelighet har vært en regulerende faktor for skadene. Til rus er det knyttet gleder og sorger, og det er en personlig verdiavveining hvordan man vil stille seg til det. Men det som jo har utkrystallisert seg, og som Verdens helseorganisasjon har banket inn en rekke ganger de siste årene, er at problemets omfang først og fremst står i sammenheng med bruken av denne risikofaktoren i befolkningen. Penius, du har vel skrevet at vanskelige samfunnsforhold, atombomben, krig og annen elendighet, har vært anvendt til grunnfalsk legitimering av bruk og misbruk av narkotika. Ja, det er alltid lett å finne unnskyldninger for rusbruk, og en av hovedforklaringsmodellene har vært at det er personlige problemer, samfunnsproblemer som går inn på en. Og denne forklaringen tror jeg for så vidt er grunnfalsk i samsvar med det Fekjær nå sier. Det er først og fremst holdningene til stoffet og totalforbruket av dem i samfunnet som er viktig. Er det derfor du mener at man ikke bør overlate denne debatten til kriminologer og marxister? Ja, det er vel ikke mine ord, men det som er mitt poeng er at opinionsdannelsen her, den bør ikke være preget av ensidige forklaringsmodeller, og vi kommer ingen vei i kampen mot rusmidlene, med mindre vi får med vanlige mennesker, og vi har jo for så vidt historiske eksempler på dette. Da vi i Norge og Sverige drev fylleri tilbake fra slutten av forrige århundre og fremover i dette,
så skjedde det under meget vanskelige økonomiske kår, boligforhold og hva man enn måtte mene, men arbeiderbevegelsen, avholdsbevegelsen og de kristne, de bygget på de erfaringene de hadde med alkohol. De traff sitt standpunkt, tok avstand fra dette, og vi fikk en veldig tilbakegang av dette. Og jeg tror det er viktig å få til en slik folkereisning i dag også. Hvis jeg kommer tilbake til det litt siden, men jeg har lyst til å holde meg til det vi begynte med. Disse menneskene som har snakket om dette vanskelige samfunnet. Thomas Mathisen, du blir kanskje assosiert med noen av de menneskene som har pekt på vanskeligheter i selve samfunnet. Og her i boken blir du faktisk da nærmest gjort ansvarlig for bruk og misbruk av narkotika. Hva er det å si til det? Ja, jeg synes jo det er et sterkt ansvar å få i en bok, kan man si. Jeg oppfatter jo Nyhus og denne boken som et klart eksempel på at man river holdningene og det som da kalles her moralen fullstendig ut av sin sammenheng. Og ikke ser mennesket som et helhetlig produkt av ulike forhold som gjelder materielle forhold i omgivelsene, men som også gjelder sånne konkrete ting som skolen, hvordan den virker, arbeidsmiljø, hvordan den virker, stressproblemer, fremmedgjøring og så videre, sammen med holdninger. Det er altså en helhet som skaper problemer eller forhindrer problemer. Så du blir litt skeptisk da, når du ser en titel som dette, at rusproblemer kan bekjempes hvis vi vil? Ja, jeg blir mildt sagt skeptisk, fordi viljen rives ut av sin sammenheng. Altså, man må ville, men man må samtidig ha en sammenheng som man kan ville noe innenfor, og det er den vi da må prøve å skape samfunnsmessig sett. Men la meg føye til noe som jeg synes i denne sammenhengen er viktig, og det er at denne nymoralistiske tendensen, som du nevnte innledningsvis i åpningen av programmet her, mener jeg er egentlig en form for hekseprosess. Jeg mener at det er en form for forfølgelse som ligger til grunn her, overfor, og nå tenker jeg da på stoffmisbrukere særlig, overfor minoriteter, små grupper, svagstilte grupper, men også overfor meninger, overfor annerledes tenkende, antakelig overfor Morgenstjerne, da, som uttrykte sitt syn på skjermen her før vi begynte. Og denne forfølgelsen, mener jeg, er historisk i den forstand at vi har eksempler på det tidligere. Vi hadde altså hekseprosessene, vi har, til min mening, en form for krig i dag, gående mot stoffmisbrukende ungdom i parken og andre steder. Ja, nå stopper litt nå, for jeg tror nesten vi da må overlate ordet til presteskapet i så fall, da, i denne hekseprosessen. I noen grad, Penius, du er vel kanskje da presteskap i en slik prosess? Jeg vil ta avstand fra den karakteristikken som Thomas Mathisen kom med her, og særlig ta avstand fra at vi skulle se bort fra at økonomiske og andre forhold i samfunnet skulle spille noen rolle. Det er når dette blir en ensidig forklaringsmodell, at all skyldes samfunnsforhold, at vi kommer ut og kjører. Etter min mening så må vi ha et helhetssyn. Og det innbefatter da forholdene i samfunnet, i familien og hvor som helst. Og i tillegg så omfatter det normtilfanget, de verdiene vi har. Det er også en reell del av samfunnet. At vi skulle drive noen hekseprosess, dette synes jeg er en sånn god, gammel, sosiologisk tankestil. At det å stemple ting, ta avstand fra visse former for atferd, at det nødvendigvis er en hekseprosess. Det kan bli en hekseprosess, men det er i et noenlunde sivilisert samfunn viktig å ha visse normer og verdier, som man da går inn for, tar konflikter rundt, uten nødvendigvis å støte folk ut i de ytterste menneskene. Det kommer an på hvordan du gjør dette. Og jeg tror at hvis du har en inkluderende kontroll, hvor utgangspunktet, for eksempel i barneoppdragelsen, er at barnet fortsatt skal være en del av samfunnet, at du gjør dette med varme, har et forhold til barnet,
så kan du godt ta konflikter, ta avstand fra visse former for atferd og komme inn i komme heldig ut her. Det ikke noe motsetningsforhold mellom dette. Det den endimensionale determinismen som feil. Ja, helsedirektør Torbjørn Mork, kjenner du igjen et begrep som hekseprosess her? Ja, jeg må si jeg kjenner det igjen, og nå vil jeg ikke si at det Per Nye som har skrevet det, men blant annet en av medforfatterne her, Per Sundby, understreker jo veldig sterkt den moralske skyld, både hos brukerne og hos de som fører andre ut i fordervelsen. Og det er jo den klassiske syndebukk og heksemodellen. Og hvis det er noe jeg tror at unge mennesker har nok av, og til dels også en del eldre mennesker som strider med psykiske problemer, så er det nettopp skyldfølelse. Det er også god, gammel norsk tradisjon. Denne nymoralismen er gammel som arvesynda i virkeligheten. Ja, det står litt om det i denne boken, og blant annet så blir det jo sagt at den som har et liberalt forhold til alkohol, også kanskje har et liberalt forhold til vold, sex og pornografi. Hva mener du om det? Ja, dette tror jeg mer uttrykk for Per Sundbys personlige livssyn og måte til å drøfte alvorlige samfunnsproblemer på, enn at det har noe med virkeligheten å gjøre i det hele tatt. Er det noen av medforfatterne som vil forsvare det utgangspunktet? Jeg vil gjerne komme tilbake til dette med skyldfølelse, hvis jeg får lov til. Men ikke noe om den koblingen mellom seksualitet, pornografi, vold og liberal? Jeg har ikke foretatt den koblingen. Nei, men jeg lurer på om det, kanskje i og med at dere har vært medforfattere i denne boken, at dere kunne forfalle det. Jeg har jo lest hva de andre har skrevet etter at boken er trykket, ja. Og enhver får jo her som i andre bøker forsvarer det han selv skriver. Eller ta avstand fra det, var det jeg lurte på om dere gjorde. Statistisk finner du vel kanskje noe mer vold hos folk som bruker mye alkohol enn hos folk som bruker lite eller ingenting. Mm. Men du kan ikke bruke det på enkeltindivider og si alt så er du sånn. Litt tilbake til det vi snakket om, det vanskelige samfunnet og bruk av rusmidler. Fekjær, er det noen sammenheng eller... Ja, kan du se noen sammenheng mellom et vanskelig samfunn og bruk av rus? Det er vel veldig innfløkt. Altså, det kommer an på hvilket utkikkspunkt man har. De tre andre debattantene her har alle deltatt aktivt i denne veldig opphetede narkotikadebatten som fagfolk har hatt i Norge de siste årene. Jeg har ikke det, men jeg har jo noen tanker om det. Den ene gruppen er beskyldt for å være narkoliberale og har vel vært særlig engasjert i hjelpearbeidet for de aller svakest stilte klientene i narkotikaomsorgen, og da er det naturlig å betone at de har jo hatt en veldig vanskelig bakgrunn og ville hatt trøbbel i alle fall, og at stoffene ikke er årsak til alle deres problemer, at det ikke bare er noe rusproblem. Og det er jo riktig, særlig når det gjelder de problemene. Den andre gruppa av fagfolk beskyldes for å være dømmesyke, altså moralistiske. De er gjerne opptatt av at behandling når forholdsvis få, har begrensede resultater, og de er derfor opptatt av forebyggelse. Og det er vel også et poeng at for hver tungt belastede klient, så er det mange friske narkotikabrukere som kanskje heller burde la være, for det er jo en realitet at alminnelig menneskelig påvirkning og adferd gjelder der som ellers. Så når de da sier at det viktigste er å styrke folkeopinionen mot rusmidlene, så er det vel også noe i det. Jeg føler at det er to sider av virkeligheten som supplerer hverandre. Det har vært overtramp i begge leirer, men det er jo sørgelig å være vitne til at det blir en sånn skyttegravskrig ut av det. Thomas Mathisen. Ja, jeg tror faktisk ikke det er en skyttegravskrig. Det er en meget reell og vesentlig forskjellig oppfatning. Og igjen, for å komme tilbake til dette, etter min oppfatning, hovedtema med så å si, disse ungdomsgruppenes funksjon i samfunnet, det er, som Mork var inne på, det er å spille syndebukkens funksjon. Det lagres glødende kull på en måte på deres hode. Og dette er for øvrig ikke bare et trekk ved denne boken og denne nymoralistiske grupperingen. Men det er jo et trekk generelt i vårt samfunn. Altså, ulike grupper har syndebokfunksjonen til ulike tider. Det har vært hekser, det har vært andre grupper. Og for en 10-15 år siden så vil jeg si at i ganske stor grad var uteliggere og hedagister.
og altså utslåtte alkoholikere som hadde denne funksjonen i begynnelsen av 70-årene etter endringen i løsgjengsloven i 1970. Men nå er det altså denne gruppen som har fått denne funksjonen. Og det ser vi da reflektert i ulike medier, i pressen og så videre. Og her er det da at denne bokgruppen kommer inn og nører under denne syndebokfunksjonen og gir den ekstra liv ved en, etter min oppfatning, sterkt moralistisk holdning, hvor moralen altså rives ut av helheten. Ja, Torbjørn Mork, er du bekymret over for den debatten slik bok kan reise om? Ja, jeg er bekymret for trekk ved den boken, men jeg har jo lyst til å si at skyttergravene går ikke deg, hvor den boken beskriver de som de går. Det er helt klart at det er vi som står på en annen linje, og som vil sette den unge stoffmisbruker inn i en samfunnsmessig sammenheng. Vi mener også naturligvis at det er viktig at man har holdninger i samfunnet, og at man har ideologi og så videre. Men vi går ikke på denne gamle, erkekonservative holdningen som kan i hvert fall tolkes ut av denne boken. Nemlig at den værer sin egen lykkes med, eller sin egen ulykkes nekker. Ja, erkekonservativ, PNJUS, det var et av ordene. Ja, jeg kjenner meg ikke igjen i dette, og jeg vil igjen protestere mot at man forsøker å ta monopol på å være opptatt av forhold i samfunnet. Det vi har vilt markere, i hvert fall noen av oss, er at det også er et snakk om holdninger, og et eller annet sted så kommer det inn. Det er ikke slik at det automatisk springer ut av samfunnsforhold, disse forholdene er der. Det må holdninger til, det må rusmidler til, det er som man sier mer komplisert. Og til Mork, gjerne, du sier at det vi er ute etter, det er, og du også, Thomas Mathisen, det er å tynge ungdom ned i skyldfølelse og også andre avvikere, at vi er ute etter å gjøre dem til syndebukker og så videre. Det er det som skjer, altså. Ja, det mener du skjer. Men det å ta konfliktene, konfrontere disse ungdommene med en del realiteter, en del som er nødvendig for å klare å leve i dette samfunnet, det er ikke det samme som å ta avstand, diskriminere og tynge folk ned. Det er mulig at det er den ytterste konsekvens kan bli dette, men det er også konsekvenser dette å la være å styrke holdningen, la være å gripe inn, la være å ta avstand fra for eksempel rusmidler. Det koster også. Vi skal stoppe opp litt der og så kaste inn noen kalde fakta, en liten oversikt som Hans Olav Fekjær har laget for oss. Og hvis vi kan få inn den tabellen her nå, så kan kanskje du, Fekjær, si noe om den utviklingen som har funnet sted når det gjelder dødsfall innenfor narkotikamisbruk og alkoholmisbruket. Ja, antallet dødsfall av begge deler er jo mye høyere enn det som står til venstre på skjermen der. Flere ganger så høyt, vi vet ikke det nøyaktige antall. Det som jeg synes først og fremst er et poeng, er at mens media og befolkningen jo er blitt veldig opptatt av narkomaniens utvikling i 70-årene, så har så å si stillferdig i skyggen av det alkoholskadene økt relativt sett omtrent like mye, og i absolutte tall så er det jo der økningen i rusmiddelproblem i denne perioden først og fremst ligger. Er det en av grunnen til at du da synes det er unaturlig å skille mellom narkotika og alkohol når det gjelder kampen mot rusmidler? Det er har vært naturlig å skille mellom det. Det var helt nødvendig da det kom å si at vi vil ikke ha flere rusmidler, og det er fortsatt naturlig. Det som jo har vært påpekt av flere, blant annet av denne ekspertkomiteen fra Verdens helseorganisasjon jeg har liggende her, er jo at dette skillet er historisk betinget. Det er ikke betinget i forskjeller i selve stoffenes egenskaper, og hvis vi ikke snart klarer å feie ut de stoffene vi kaller for de nye rusmidlene, så vil det vel etter hvert som tiden går bli vanskeligere å begrunne den strenge forskjellsbehandlingen som vi naturlig har hatt og har nå. Ja, er du enig i dette, Marke? Vil det være vanskelig i fremtiden å skille for eksempel mellom hasj og marihuana på den ene siden og alkohol på den andre?
Det burde ikke være vanskelig, for jeg håper at vi kan opprettholde den sterke avvisningen av narkotika som vi hittil har klart her i landet. Og jeg er helt enig i den vurderingen som Fekjær her gjør gjeldende når det gjelder størrelsesforholdene på våre alkoholproblemer og på narkotikaproblemene. Men jeg synes også dette viser noe annet, og det er at norsk narkotikapolitikk kan ikke ha vært så håpløs som blant annet noen av forfatterne i denne boken fremstilles som når vi har et mindre narkotikaproblem enn vi har i noe annet vestlig land, bortsett fra Finland og Island. Pernius? Ja, man kan jo alltid smigre seg over internasjonale sammenligninger, men vi burde vel sammenligne med oss selv. Vi har alkoholproblemet, det er stort, det største. I tillegg så har vi fått et stort rusmiddelproblem, og vi har noen rusmidler, og det vet Mark utmerket godt i så å si hver kommune i landet. Og det er stort nok for meg i alle fall. Ja. Ja, det er stort nok for meg også, men altså, jeg har ikke tro på å møte ungdommen, holdt jeg på å si, hverken med pekefinger, sånn som man gjør i denne boken, eller med knyttneve, sånn som man gjør, men jeg tror man må møte ungdommen med en varm, trygg hånd. Det er det de trenger. Man kan gjerne være grensesettende. Nei, Fekjær mener at dette siste utsagnet var alt for generelt til at han ville være med på det, men i alle fall, debatten er her slutt, og Kveldsnytt, det kommer klokka 23. Takk for nå. Før programmet